Jeg står her med medielærer Jone Nyborg. Og Jone tidligere journalist, og du har jo masse erfaring med å intervjue folk. Hva er det viktig å tenke på for meg som nybegynner på dette? Det aller første du kan begynne med er å forberede deg litt. Altså, hva skal intervjuet handle om? Du må gjerne gjøre en avtale. Og så er det sånn at du må med deg det utstyret du trenger. Et kamera, minnekort, lys og i dette tilfellet lyd også. Og sånn som i dag når du snakker med meg, så har vi jo en mygg hver. Det er jo veldig greit for deg når du skal redigere etterpå. Men kanskje du skal ha en reportasjemikrofon, eller du har en bommikrofon på kamera eller ved siden av en. Men det tekniske må på en måte være i orden, og avtalen må være i boks. Utstyret skal med, og det skal virke. Det skal det. Så test det gjerne på forhånd også, at batterien er ladet og alt det der. Det er mange journalister som har kommet der og har fulgt minnekort. Det finnes utallige fortellinger om det. Ja. Så er det meg da som står der i situasjonen og har satt opp utstyret mitt, ting virker, jeg har sjekket at lyden er inn. Hvordan på en måte skal jeg oppføre meg? Ja, gjerne forberedelse der og intervjuobjekt, det er hvor skal han se. Sant? Av og til så ser du folk som ikke er vant til å bli intervjuet på kamera, at de ser i kamera, så ser de på reporter, så ser de i kamera, eller så ser de på mikrofonen. Altså, det finnes mange sånne som bare sier at nå er det meg som stiller spørsmål, det er veldig fint om du ser på meg og at vi har kommunikasjon. Og det er mye mer behagelig for meg, og da ser jeg at du responderer på det jeg svarer. Og så er det med å stille åpne spørsmål. Sant? Du skal jo intervjue en lærling i morgen som jobber på et verksted i Ørstad. I stedet for at du spør spørsmålet, liker du å jobbe på verksted, og så får du et kort ja til svar, så kan du spørre hvordan er det å jobbe på et verksted? Så må han eller hun fortelle. Og det er det du ønsker å få frem fortellingene, og det gir deg også ganske mye mer innhold som du kanskje kan redigere i og klippe etterpå. Ja. Så da gjør jeg en avtale, og så setter vi opp utstyret, og så er det litt sånn, tenker jeg, hvor skal jeg være hen? Hvor er det gunstig å være når en gjør et sånt intervju? Ja. Altså hvis du skal gjøre et intervju på radio, så ønsker du kanskje minst mulig lyder i bakgrunnen, eller lyder som på en måte gjenspeiler det dreier seg om. Når du skal gjøre det på video, så må du tenke litt location. Og det er klart, hvis du skal intervjue noen som er på et verksted og jobber der, så kan det være lurt å ha det enten som en bakgrunn, eller at man står inne i verkstedet. Samme også, hvis du skal lage noe om cruise-turisme, så er det fint om du står på havna, eller om du er ombord i en cruisebåt, hvis du er veldig heldig, eller kanskje ved siden av og ser en fjord som er fullt med cruisebåter. Da kommer på en måte temaintervjuet fram i bildene også. Altså bildene bygger litt på lyden som på en måte kommer intervjuet også. Ja, hele fortellingen henger mer sammen. Men det er klart, av og til så er det forstøyende omgivelser, og da må man finne en rolig plass. For lyden er tross alt det viktigste, for der ligger informasjonen til det den personen har å fortelle. Så tre tips der fra Jone. Forbered deg godt, pass på at utstyret ditt virker og er ladet opp, still åpne spørsmål, og velg en bakgrunn eller lokasjon som har en tilknytning til temaet. Og helt siste tips som jeg glemte. Hvis det går litt i ball, så still spørsmål om igjen. Avtale, si, kan vi ta det en gang til? Det var veldig interessant det du fortalte om. Nei, dritt, jeg kutter det bra. Den tar vi med.